Hei, og velkommen til den første episoden av Slagpodden. Dette en podcast fra LHL Hjerneslag Ung Rogaland, og vi har vært så heldige å få støtte fra stiftelsen DAM. Jeg heter Linn Giske Andersen, og jeg egentlig glad for at dette ikke på TV. For nå sitter jeg faktisk med en svær dyne over hovedet. Det sånn triks for å klare å skape så gode lyd som mulig. Men sånn det når man har studio hjemme i stua. Og vi ønsker uansett å nå ut til deg som slagrammet, pårørende eller helsepersonell. Og vi ønsker å nå ut til folk over hele landet. Det første temaet vi skal ta opp dette med usynlige utfordringer. For det vet vi at det mange som synes vanskelig, både å takle og snakke om. Og det kan ikke alltid være så lett for de pårørende heller å sette seg inn i dette. I dag så har jeg tatt turen opp på kontoret til Sigrun Einarsdottir. Hun psykologspesialist i klinisk nevropsykologi ved Lassa Rehabilitering. Og Sigrun, det mulig å si noe generelt om hva som skjer i hjernen etter en traumatisk hjerneskade? Enten det slag, eller en ulykke, eller kanskje hjernesvulst? Det en ekstremt stor prosess som skjer i hjernen. Det akkurat som en stor omorganisering av hele hjernen, og hvordan hjernen skal finne sin balanse på nytt. Og man kan også snakke litt kanskje mer om synlig og usynlig hjerneskade, at noen veldig synlig for alle, at du har fått en skade med at kunne snakke eller at du kan bevege deg. Men andre skader veldig usynlige, at du har problemer med å planlegge, organisere, konsentrere deg. Men så det mange andre ting som skjer også, at det blir ofte veldig mye, at du blir veldig sensitiv for lyd eller lys. Du kan bli veldig fort trøttbar. Du har ofte mye søvnproblemer og ofte mye smerter som påvirker også totalsituasjonen. Ja, en snakker ofte om dette med kognitive utfordringer. Hva mener en med det? Da mener man at man har vansker kanskje med å konsentrere seg, huske, bruke språket sitt. Men emosjoner også en kanskje strengt tatt en kognitiv funksjon, derfor det skjer i hjernen. Men vi deler ofte følelser i en liten annen kategori, derfor det er mer som setter mer hvem vi er, hva er det vi bryr oss om, hva liker vi ikke. Ja, følelser. Det mange som har opplevd endringer i følelser etter for eksempel hjerneslag eller en trafikkulykke. Noen blir gjerne mer sinte, og noen opplever også å bli følelsesflate. Kan du si noe om dette, om endringen på en måte i personlighet? Mm. Noen får jo skade i følelsesiden, om man kan kalle det, og da blir jo en stor endring i følelsene. Men mange får jo også endring i forhold til at de tåler mindre. Liksom at den toleransevinduen blir smalere eller, på grunn av at du er mer smerter, mer søvnvansker, mer problemer med trøttbarheten, men også at det kanskje vi kaller at man kan få katastrofereaksjon. Ting man har kun tidligere uten å tenke som, får man ikke til. Og da blir det veldig sånn vondt at den rollen man hadde før, ikke stemmer over den rollen man har nå, og da kan man få en sånn katastrofereaksjon, en sånn ekstrem reaksjon, for at man ikke får det til. Ja, har du et eksempel på det? Ja, det kan være for eksempel som jeg hadde en stor lederjobb, og så efter en skade, så klarte vedkommende ikke å stemple kortet sitt på bussen, og det ble ekstremt endring i hans måte, rolle, identitet, hvem han var, og hva han kunne mestre. Ja, finnes det noen gode tips da til hvordan en kan mestre den nye hverdagen? Noen mestringsstrategier i forhold til dette med usynlige utfordringer? Ja, det er ikke så lett, men det er viktig på en måte at du, som du her og snakker om det, at man tar det en tak i det. På en måte at det at man har usynlige vansker er vanskelig, og følelser er også en del av det. Og at man tør å snakke om det. For noen blir veldig sint og aggressive, og det kan være tabu i vårt samfunn, og andre kan bli veldig sånn at de leiser og tar lett til tårene for vanlige, enkle ting. Som kan også være veldig problematisk, både for vedkommende selv og familien. Ja, for dette rammer jo familien også, spesielt hvis du får for eksempel sinne eller blir helt flat, gjerne ikke har noen følelser lenger for de tre små som springer rundt deg på gulvet.
Hvordan blir familien rammet av dette? Ganske mye, derfor det blir det vi kaller en rolleendring. De rollene du hadde før, du fikk en hjerneskade eller slag, vil folk rundt deg at du skal opprettholde, og du selv ønsker å opprettholde det. Men på grunn av at du har de utfordringene kanskje med trøttbarhet, hodeverk, smerte, søvnproblemer, i tillegg til de kognitive vanskene, så blir det vanskelig å opprettholde den rollen. Og da blir det vanskelig for familien å forstå hvorfor klarer du ikke å gjøre enkle ting? Hvorfor blir du så trøtt og utmattet? Så det blir mange rollekonflikter, både for individet selv, men også for familien. Og hva kan en gjøre for å bedre dette? For det første er jo at man snakker om det. Det er derfor det er så fint her i dag, at man setter liksom ord på det, at det kan bli en stor endring i rollen. Det andre er liksom å forsøke å ta tak i det med at senke forventningene, at du ikke kanskje forstår at dette er en reise som kommer til å ta tid, at du kan ikke være helt deg selv med en gang, og ikke bare etter 2 måneder, eller det tar tid. Men det mer du lærer om at stressmestring, å ha god søvnhygiene, være obs på din sensitivitet i forhold til lyd og lys, så hjelper du hjernen for å tåle mer. Så på en måte så tåler du mer ved å hvile mer. Ja, men det er ikke så mye aksept for det der at man hviler og tar pause, roer seg ned. Men det er faktisk det at hjernen trenger hvile, for hjernen holder på med kjempeomorganisering. Fysisk, hjerneceller, ledning, kontakt mellom hjernenettverkene. Så han trenger hvile. Det å tørre å snakke om utfordringene og de store følelsene er altså et av tipsene fra spesialisten vår. Og da skal vi ta turen til Sandnes. For der treffer vi Solfrid Engler Kristensen. Hun var 47, gift og hadde 3 døtre, jobbte i bank da hun plutselig fikk et stort hjerneslag. Og dette med å kontrollere både sinne og tårer har blitt en utfordring for henne. Jeg har nok mindre toleranse alt ettersom hvor sliten jeg er, selvfølgelig. Men når jeg blir sint nå, så reagerer jeg alltid med grining. Og det er jo dårlig, i hvert fall overfor en mann. Du sitter og griner for å få fram poenget ditt. Og det irriterer meg sånn at jeg ikke kan bli sint og si noen sånne velvalgte ord i stedet for bare å sitte og grine. Men jeg klarer ikke. Og hvordan opplever du at omgivelsene dine reagerer på det? Noen blir jo veldig så hjelpesløse når du sitter og griner, for at de blir taus, og så blir de helt sånn østers. Og da blir jeg enda mer sint. Liksom, men jeg gjør det jeg kan for å få en reaksjon, liksom. Men for ungene så er det jo litt vanskelig, så jeg må jo ta meg mye i det og be om unnskyldning for at jeg er urimelig. For jeg ser jo det selv at jeg kan bli sint for ting som jeg egentlig må bli sint for. Men så er det fordi at du er sliten, eller... Hva kan helsepersonell og andre gjør for oss å klare å hjelpe familier som står i en så vanskelig situasjon? Nei, det var en samtale med familien i forhold til den skaden det familiemedlemmer har, da, hvor det sitter henne, så den får en forklaring på hvorfor er det mamma oppfører seg sånn som hun gjør litt med vilje, for at jeg får jo hele tiden med beskjed om at du kan ikke bruke slaget som en unnskyldning hele tiden for at du gjør rare ting. Ja, men jeg sier, men jeg har jo hatt slag, ja, men jeg kan ikke bruke det som en unnskyldning. Men hvis familien og ungene får en forklaring fra en lege om at hun har fått en skade i hjernen på det området der, som gjør at impulskontrollen er vanskelig, og hun kan si rare ting, og begynner fort å grine, og ja. Og så kan hun få høre det fra en neutral tredjeperson, for det hjelper ikke at jeg sitter og forklarer at ja, men jeg har hatt slag. Det er mer så lei av å høre det. Det er ikke noe unnskyldning. Men hva kan helsepersonell gjøre for å hjelpe familier da, som står i en sånn vanskelig situasjon? Solfrid mener at både store og små pårørende må få møte fagpersoner som forklarer de hvorfor kjæresten, mamma eller pappa oppfører seg så rart. Og kanskje ikke bare treffe helsepersonell én gang, men at de blir fulgt opp også over tid.
Og hvordan kan en da få hjelp hvis en da har kommet så langt at en har erkjent at en har for eksempel et sinneproblem, eller et sorgproblem, eller griner fort, eller har et lite toleransevindu? For mange kan jo bli sinte på, en har jo gjerne små barn hjemme, familie, ektefelle, og alle disse skal på en måte akseptere ditt nye jeg og leve med deg i hverdagen videre. Hvordan kan disse få hjelp? For først er det liksom anerkjenne problemet, eller forstå at man har et problem. Og det kan være vanskelig når man har en hjerneskade, å forstå hvorfor er jeg sånn, hva har skjedd. Og det kan være vanskelig for familiemedlemmer også, hvor skal jeg få hjelp. Så det første er kanskje at anerkjenne det at det er et problem. Så er det den veien å finne hjelp. Det er jo ofte da psykologer, enten privat eller på DPS, som man kan få hjelp med den psykologen. Og så finnes det som alternativ til vold, der man kan diskutere aggresjonsproblem eller sinneproblem. Men det er utrolig viktig at man inkluderer hele familien og forstår den rolleforandringen, selv om vedkommende ser helt ut som seg selv efter et slag eller en traumatisk ulykke, så vil det være utrolig mer trøttbarhet, hodeverk. Hvorfor må du trekke deg unna? Hvorfor må du sove? Hvorfor må du bli sint? Hvorfor må du? Så det er sorg, ikke bare hos personen, men også hos hele familien. Som på en måte, og det tar tid, det er ikke sånn, sånn som en influensa på en eller to måneder, men det er en lang tid og lang prosess. Jeg kan vel si at jeg har snakket med mange som etter 10 år etter hjerneskade sier jeg har enda framgang, jeg ser enda at jeg kan bli bedre med å sette grenser, at jeg trenger tid til å slappe av, at men mange sier at efter 2 til 5 år at sensitiviteten er bedre, hodeverken er bedre og trøttbarheten er bedre. Men då må du ha förstått att du må reducera ofta rollerna eller reducera jobb. Har du någon goda tips till hur man kan klara mestra denna nya vardagen? Men om du ska säga ett så är det på något att försöka få veck få god sömn. Vara klar över att smärtor påverkar toleransvindu och stress. Men anbefaler også kanskje å skrive en dagbok, hva er det jeg jobber med i dag, så om et år så kan du gå tilbake til den og så se, oi, jeg har faktisk gjort framgang. For bare glemmer man fort, man vil bare være tilbake til seg selv, og så glemmer man hvor mye du har, alle seieren du har hatt på underveis. Så derfor anbefaler jeg av og til å ha en dagbok, for å se alle seierene man har tatt underveis. For kanskje har en klart ganske mye mer enn en tror allikevel? Absolutt. Men man måtte bare ha et bilde av seg selv, man vil være akkurat som man var før. Så derfor er det viktig å gå gjennom sorgen, så man kan ta tak i livsmestringen og se alle de andre tingene som man kanskje tok for gitt, som er utrolig glede. Det var alt fra oss i dag. Neste gang så blir det flere folk i studio og nye temaer. Men jeg tenkte at vi må jo liksom avslutte dagen med litt sånn gode ord. Så jeg tenkte at det dagens ord, synes jeg er en god ting å ta med seg. Og det er at selvskryt, det skal du alltid lytte til, for det kommer rett fra hjertet. Ha en fin dag!